med sjokktilstand. Detaljene kan vi komme tilbake til, som lagmannen riktig antyder. Men de var altså i sjokktilstand 23. januar, og var det fremover, forstår jeg. Men den 23. januar ble de fremstilt i forhørsretten, og der er det diktert følgende protokollat. Og da hadde de jo forsvaret til stede og hadde fått rådføre dem med ham. Der er det protokollert. Siktede ga uttrykk for sin takknemlighet overfor etterforskeren i saken, på den måte som avhørene har vært foretatt på, og for den bistand som overvåkningssjefen og hans stab har vist overfor siktede selv og hans nærmeste familie. Det er en karakteristikk som også må ses i sammenheng med den spesielle situasjonen som foregår. Det er klart det... Men er det de som har sagt dette? Det kan kanskje stille spørsmål ved hvordan mennesker opptrer i en slik situasjon. I hvilken grad er man selv fullt ut klar over hva man sier, hva man gjør i en situasjon som er preget av sjokk, lammelse og sorg. Ja, det er i en side veldig, men spørsmålet var her om de har sagt det i forhørsretten. Er det et riktig protokollat? Det er et korrekt protokollat av det som jeg har sagt der. Men de vil altså hevde at det kom av den situasjonen de befant dem. Korrekt.